Jeg skal rette på oppgave 216, R216 side 61. Vi har en vogn som ruller nedover et skråplan, og vogna har en blender som stikker opp. Og den er 1 cm brei. Så blenderen, hvis vi tenker at den ser sånn ut, og så er den lengden her, altså den bredden er 1 cm. Og ved punktene A og B så passerer blenderen fotoceller som er koblet til en elektronisk klokke. Så her har vi skråplanet, og så ruller den ned. Sånn, og så har vi et punkt A og et punkt B. Og der er det fotoceller. Klokka viser tida det tar for blenderen å passere. Vi får tida 3,8. 10 millisekund ved A og 2,65 ved B. Avstanden mellom, så skal vi se, vi får en T1, eller TA er lik 3,80. MS betyr millisekund, altså en tusendedel av et sekund, og TB er lik 2,65 millisekund. Og så avstand mellom A og B er 1,10 meter. Så vi kan skrive SAB. Strekning mellom A og B er 1,10 meter. Fin akselerasjon til vogna. Så det vi får egentlig med TA, det er egentlig den tida det tar for blenderen å passere fotoceller. Så vi har altså en strekning. Hvis jeg skriver SA som er 1 cm, og en tid TA som er 3,80 millisekund. Og så tenker vi at den tida er så kort at i løpet av den tida så endrer ikke farten seg. Da har vi en konstant fart over den tida. Selv om vogna er på vei nedover og dermed akselererer, så vil den over en så kort tid, så vil farten over en så kort tid endrer seg så lite at vi kan bruke bevegelsesligningene for konstant fart. Så vi kan skrive at VA er lik SA delt på TA. Og SA, hvis vi skal bruke, siden det her er en oppgave hvor vi skal regne ut akselerasjon, så er det greit å bruke direkte meter og meter per sekund, så vi regner om til meter. 1 cm er 0,01 meter. Og 3,80 millisekunder 0,0038 sekund. Så det blir 0,01 delt på 0,0038, som er 2,63. Så vi ser, her bruker vi 3 gjeldende siffra i inngangsverdien, ja, unntatt en 1 cm som er bare et gjeldende siffer. Så da gir vi svarene, de endelige svarene med 2 gjeldende siffra, da de mellomregningene med 3. 2,63 meter per sekund. Og så gjør vi samme utregning for VB. SB er jo den samme som SA, det er egentlig SA, det her er SA er like SB er like 1 cm. Jeg burde egentlig bare skrive det S, men greit. SB delt på TB, så blir det 0,01 meter delt på, nå var tida litt kortere, den har akselerert i mellomtida, så 0,00265 sekund. Så 0,01 delt på 0,00265, det blir 3,77. Så farta i løpet av, altså, når den passerer A, så er farta 2,63 meter per sekund. Når den passerer B, så er den 3,77 meter per sekund. Og da blir spørsmålet, hvor mye har den akselerert? Og da, hvis vi hadde hatt tida den tar mellom A, det tar mellom A og B, så hadde vi bare tatt VB minus VA delt på T. Men vi har ikke tida, vi har bare strekninger imellom. Så vi må begynne med å regne ut
tida. Vi har ikke noen formel for akselerasjon med hvor vi bare bruker V1 og V2, for VA og VB her kommer til å spille rollen av V1 og V2 i de formlene vi har. Så vi har ikke noen formel for akselerasjon med bare V1, V2 og S. Så vi må begynne med å regne ut T, som jeg kan kalle da TAB. Og da bruker vi den formelen som er 2 ganger SAB delt på V1, ja, i dette tilfellet VA pluss VB. Så det blir 2 ganger 1,10 meter delt på VA som er 2,63 pluss VB som er 3,77. Og da har vi en utregning i nevneren, og for så vidt en utregning i telleren. Så da tar vi først de utregningene før vi tar og deler. Så 2,20 delt på 2,63 pluss 3,77 som er 6,40. Så 2,20 delt på 6,40. 2,20 delt på 6,40344. Så tida er 0,344 sekunder. Og så kan vi da ta akselerasjon A mellom A og B, som er VB minus VA, delt på TAB. Altså 3,77 minus 2,63, delt på TAB, som er 0,344. 3,70, og da samme tips, regn ut tellen først. 3,77 minus 2,63, det er 1,14, og så delt på 0,344. 1,14 delt på 0,344. Da får vi en akselerasjon på 3,31. Eller da blir det siste, da blir det endelig svaret, da skriver jeg 3,3, bare to gjenne siffra, meter per sekund i andre. Og så bør vi vurdere om svaret virker rett, og husk, hvis den hadde vært i fritt fall, så hadde akselerasjonen vært 9,81. Så nå på et skråplan, så kan det være at, eller det, hvis det hadde vært mer enn 9,81, da hadde vi visst at det var en feil. Men her er det godt innenfor, så det er ikke et urimelig svar.